Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Aylars videodagbok. Klokka tre på natta. Jeg lysvåken, og det lyst ut, og jeg har fått med nye lyse rosa og lilla gardiner. Rosa, lilla, rosa. Og de gjør ikke akkurat at jeg føler meg mer trøtt, for å si det sånn. Og så har jeg vinduet opp, og det sånn cirka 14 grader ut, så det ikke så kaldt, det ikke så varmt ut akkurat nå, så jeg får litt sånn frisk luft, og ja. Pluss at jeg sto opp ganske sent i dag, som litt kjipt, siden jeg skal til terapeuten min i ett eller to tida i dag. Hvis jeg veldig, veldig, veldig heldig, så begynner jeg å føle meg litt trøtt sånn rundt klokka 5:30, men jeg får gara ikke til å sove. I hvert fall før klokka 6, for å si det sånn. Så, ja, hva som egentlig skjer i livet mitt? Egentlig ikke så veldig mye. Jeg skjønner at jeg litt irritert, litt lei av enkelte mennesker. Fordi at nå det veldig som konkurranse om hvem som skal være det beste medmenneske i... Altså, en ting den Floyd-saken... Jeg er ikke i tvil om at veldig mange på helt ekte veldig opprørt og sånn i den forbindelsen der, med veldig god grunn, blant andre. Men som alltid, uansett sak, så det alltid Norge som bare skal vise hvor sympatisk de bare for å få mest mulig likes og sånt i media. Og det sånne folk som har slengt på Floyd-saken nå. De kanskje i mindre tall. Ja, det finnes. Og jeg har noen til dem. Jeg ganske sikker på det. Jeg har noen til dem på min på mine vennerlista, følgeslista og ja, Instagram og sånn. Og så synes jeg var i en... nei, jeg gidder forresten ikke å snakke. Nei, jeg skal ikke snakke om det i denne videoen her. Men ja, ellers er livet helt ok akkurat nå. Sitter og gleder meg til fredagen, for nå det torsdag, da jeg kanskje skrev introen allerede. Så hva skjer i morgen? Jo, da kommer Last of Us 2 ut, og hvis dere lurer på hvorfor lys i ansiktet med skiftet, så er det fordi at Xbox-menyen, eller Xbox... pausemenyen kjører litt i sitt eget liv. Ja, men fredagen så kommer altså The Last of Us ut, toeren, på PlayStation. Så det bra, det en ting jeg ser frem til, så derfor har jeg ikke giddet begynt med noe annet spill. Men jeg sitter ikke spillet med akkurat nå, fordi at det kommer altså snart ut. Ja, noe annet som jeg vet kommer til å... Ja, forresten ble forhåndsbestilt det, så... Nei, jeg har forresten egentlig ikke noe spesielt å si akkurat nå, så den korteste Aylars videodagbok-episoden, kanskje på veldig lenge, jeg vil bare si hei til alle dere som bare følger meg når jeg legger ut vlogger. Sorry for at det har blitt så dritlenge siden sist, og sorry for at det kan bli dritlenge til neste gang igjen. Men her er det i hvert fall en 4-minutters-ish lang video. Stay gorgeous. Haha, doktor, det var slutt der, og det gjorde jeg jo faktisk. Men ja, jeg kom på en ting til. Så napper på YouTube. Jeg vurderer nå veldig sterkt å lage en video om et tema, et veldig spesifikt tema knyttet til min diagnose Asperger og litt ADD. Men så jeg litt redd, ikke redd, men jeg tenker litt at den videoen kan fort skape litt misforståelse, som jeg helst vil være foruten, litt unødvendige forviklinger i mitt liv, som jeg altså helst vil være ikke vil ha. Så jeg litt usikker på om den videoen skal gå bra. Ja, nå skulle ikke det bli en diktvideo i hvert fall. Og det ble det nesten. Nei. Men ja. Så
Kanskje jeg bare skal sette meg ut I hagen, finne med blomst, skal ikke. Ja, den videoen her skal I hvert fall ikke få lov til å fortsette mer I mer enn en maks 30 sekunder til.